Vi starter først Windows Utforsker. Disk X er det vi kaller hjemmekatalogen. Når du trykker på den, ser du filen som ligger i den katalogen til høyre. Vi ønsker å flytte alle de filene her over til et område som heter Mine dokumenter. Du får tilgang til mine dokumenter på flere måter, men på den maskinen her ser vi at det ligger under området for biblioteker. Du ser også at mine dokumenter ikke inneholder noen fil i dag. Vi går tilbake til X-en, hjemmekatalogen. Vi kan her markere alle filene som ligger til høyre. Det gjøres ved å bruke datamusa og klikk og dra, slik at alle filene blir markert. Du høyreklikker så en gang, og velger fra menyen Klipp ut. Vi ønsker å velge Klipp ut og ikke kopiere for å unngå å få to versjoner av hver fil. Vi går nå tilbake til området Mine dokumenter. Trykker en gang på Mine dokumenter og går over til høyre side. Her kan vi nå på nytt høyreklikke og velge Lim inn. Du ser nå at kopieringsjobben starter. Sånn, da var kopieringen utført. Du kan nå verifisere at ingen file ligger igjen i hjemmekatalogen. IT-avdelingen vil fjerne tilgangen til disk X med en bestemt dato. Informasjonen om dette vil komme som en egen e-post. I mellomtida så er det viktig at du fortsetter å lagre og bruke filer fra mine dokumenter, og ikke legge nye filer inn under hjemmekatalogen X-en.